Som innbygger i dagens samfunn så legger vi fra oss mye informasjon, for eksempel når vi bruker sosiale medier. Hva er det vi skal tenke på, Tom, i forhold til den informasjonen vi sprer i vår daglige bruk? Ja, her er det jo veldig viktig at man skal ikke bli paranoid helt og ikke dele noen ting. Altså, sosiale medier har mange veldig fornuftige bruksområder, absolutt. Men det kan være likevel veldig lurt å tenke etter litt av hva man sprer og hva det kan benyttes til. Vi legger jo igjen veldig mange spor, altså tenk når vi er på reise for eksempel, hvor mye vi poster på Facebook og i andre medier om hvor vi er, når vi er der, hva vi opplever og hva vi tenker om det. Og disse sporene, mange tenker at dette er ikke så farlig fordi det er ikke så stor sannsynlighet for at noen får tilgang til den informasjonen som ligger der. Andre tenker at nei, men det er jo ikke så farlig med innbrudd hjemme hos meg, det er stort sett det man spesielt forbinder med ferie og hvor man er hen. Men vi legger igjen ganske mye, og det kan brukes til mye forskjellig. Sånn som i Facebook så forteller vi hele tiden om vi er på en maskin eller ikke, gjennom at vi har det lille grønne ikonet ved siden av om vi er aktive eller ikke, når var vi sist på maskinen. Når vi legger ut en post så står det veldig ofte hvor er vi hen når vi legger ut den posten. Og i 99% av tilfellene så er jo ikke dette kritisk informasjon, men det kan være det. Noe informasjon kan jo lett brukes til utpressing hvis det er noe litt mer sensitivt som var delt med noen få mennesker. For eksempel en snap som var sendt til bare noen få utvalgte, der man har litt uformell tone, kanskje forteller ting som ikke alle burde vite om. Det kan jo også være at hvis det kommer på avveie, så kan noen hvite løgner vi har gå i vasken, eller det kan være informasjon vi har fortalt om andre, kolleger, elever, hvem som helst, som absolutt ikke burde komme ut. Du kan lage uheldige situasjoner hvis flere får vite om dette her. Men kanskje den største faren av alt er jo dette at den informasjonen vi publiserer kan brukes til svindler. Det at vi har vært på en reise for eksempel, hvis noen klarer å få tilgang til det, noen av disse svindlerne, kan jo bruke det til å spille inn i veldig mange svindler med å sy en sted vi har vært, tidsperioden vi har vært, og som vi hadde også i introduksjonen til dette kurset. Når vi får denne personlige informasjonen inn i svindler, det blir så vanskelig å oppdage at det er en svindler. Vi tror så lett på det, fordi det er så mange ting som stemmer. Og tenk bare hva vi har på våre sosiale medier åpent, med grupper vi er med i, profiler vi har, venner vi har, og også det som ligger åpen for våre venner med all informasjon om hva vi gjør, hvor vi jobber, alt vi har tenkt og gjort, sider vi har likt, sider vi har delt, alt vi har vært med på, arrangementer. Det er så utrolig informasjon, mye informasjon som ligger samlet der ute. Og det gjelder jo selvsagt ikke bare Facebook, det gjelder jo alt vi gjør på Instagram, som ofte er helt åpent, hva vi gjør på Snapchat, og også hva vi gjør i andre medier på nett. Men hvordan kan disse tingene komme på veien da? Ja, det er også her som er litt viktig å tenke, for vi tenker jo alltid at vi deler dette med et lukket publikum. Altså sender vi en Snapchat, så er vi ofte valgt noen venner, eller de som har oss som kontakt som får se det. I Facebook så er det jo også våre da kanskje 700 venner som får vite det vi legger ut. Og det er ganske vanskelig når vi liksom sitter på vår side av skjermen og tenker til hvor mange er det faktisk som får den informasjonen, og hvem er det som får den. Har vi da for eksempel 700 venner på Facebook, så er jo dette faktisk ja, cirka to store kinosaler fulle av mennesker. Og noen av de kan jo tenke seg å ha interesse av den informasjonen, og de ikke tenkte på at det var der. Kanskje vi sier noe dritt om jobben der vi arbeider, og vi tenker ikke over at vi har kolleger på en liste. Kanskje vi forteller noe om, hvis vi jobber som lærer, sånn som jeg gjør for eksempel, forteller noe om noen studenter når vi har opplevd, og kanskje har foreldre eller studenter som kontakter på liste, som får denne informasjonen uten å ha tenkt over det. Så det er viktig å være klar over hvem er mottakerne. Et annet poeng som er superviktig å være klar over, er jo hvilken sikkerhet er det hos oss og hos mottakeren. Og igjen kommer vi tilbake til dette med passord, at hvis vårt passord er på avveie, så kan jo noen logge inn i vår Facebook-konto, eller vår Snapchat-konto, eller Instagram-konto, og få se alt det vi har sendt, både postet på Facebook, eller sendt som private meldinger til noen. Og så kommer det viktige poenget, snu dette rundt, tenk at vi har 700 venner, hva er ikke sannsynligheten for at en av disse vennene våre har fått sitt passord på avveie? Og hvis en av vennene våre har fått passord på avveie, så betyr det at noen kan se på vår informasjon, se på våre meldinger gjennom denne vennens konto. Og sannsynligheten for at noen av alle våre kontakter har dette på avveie er jo mildt sagt stor.
Vi også vurderer litt og tenker over at det kan oppstå feil i tjenestene. Det kan være sånn at en eller annen gang så rakner sikkerheten hos Facebook, den blir hacket eller noen tekniske problemer oppstår som gjør at informasjonen kommer på avveie, blir lagt ut for noen får tilgang til mer informasjon enn de skulle. Dette har skjedd mange ganger oppover i historien gjennom sånne tjenester og kommer til å skje igjen. Og som sagt, den hackingen også, noen kan få tilgang til vår informasjon uten å gå gjennom kontoene våre, men gjennom tjenesten hvis det finnes sikkerhetshull der. Og det siste poenget vi kanskje bør tenke over er, hva gjør mottagerne med den dataen vi har? Selv om vi i Facebook har sagt at mottagerne bare skal være våre venner, hvordan vet vi at ingen av våre venner tar et skjermbilde av dette her og sprer videre, at de lagrer ned bilder, at de kopierer tekst og deler det med sine venner igjen? For selv om Facebook hindrer at noen deler posten direkte, eller at Snapchat hindrer at noen deler snappen direkte, så kan jo noen ta kopier av dette her. Også selv med sånne mekanismer som ligger i Snapchat, at man ikke skal kunne ta kopi uten å varsle. Viktig å tenke på, hvis noen skulle ta kopi, hva gjør man da? Noen kanskje sier at du tok en kopi av snappen, så sier de, ja, det ble en feil, jeg kom bort i knappen, men jeg har slettet den nå. Hvordan kan vi vite at de har gjort det? Og sånn som i Facebook, hvordan kan vi vite at ingen lagrer den informasjonen og deler den videre? Veldig viktig poeng å tenke over. Så informasjonen vi deler kan komme til alle, både i sosiale medier, men det gjelder jo vel så gjerne mail. Altså mail vi sender hvis noen får tilgang til vår mailkonto, eller mottagerens mailkonto, da med det ene passordet som sikrer dette her, kan de få tilgang til å se mail som har gått mellom oss. Men jeg har hørt, Tom, at det er vi forbrukerne som ofte er produktet, altså de som eier kunnskapen om forbrukeren, den kommer til å vinne store markedsandeler i fremtiden. Vi hørte under presidentvalget når Donald Trump ble valgt om denne Cambridge Analytica-skandalen. Er vi produktet, eller er det vi som er tjenesten, eller hvordan blir nå dette her når vi bruker sosiale medier? Ja, det er jo viktig også å tenke på dette. Bedriftene, de som drifter disse tjenester som gir oss gratis, da, alt vi måtte ønske oss, tenk dere hvor mye det koster å holde Facebook ved like, Google, alle de tjenestene rundt, de tjener jo penger på et eller annet. Og det de tjener penger på er jo informasjon om oss. Og som du vidt var inne på, altså, veldig viktig dette å tenke at vi er jo ikke vi er ikke kunden til disse tjenestene. Vi er produktet de selger til sine kunder. Og kundene til tjenestene, de er annonsørene. Så vår informasjon kan jo også komme på avveie ved at de deler det med andre. Og som du nevner denne Cambridge Analytica-skandalen, der hadde jo Facebook delt forholdsvis mye informasjon om oss med et eksternt selskap. Og det er helt en balansegang mellom hva de kan dele og kunder synes er greit. Og det er viktig å tenke over disse lisensavtalene som vi inngår når vi tar i bruk tjenestene, disse avtaletekstene. Veldig ofte der står det jo alle de rettighetene disse selskapene har, og det er ikke rent få på at det materialet vi legger ut i tjenestene, også lokka, er som regel tjenestene sin eiendom etterpå. Altså vi har selvsagt opphavsrettet det, men de kan bruke det til hva de vil. De gjør det jo ikke i stor grad sånn direkte ved at bilder du legger ut på din private profil kommer på reklamekampanjer eller noe lignende, men i det skjulte ved å dele på, mot annonsører for eksempel, er det viktig å tenke på. Og når først denne informasjonen samles og blir delt med noen andre, kanskje vi stoler på tjenesten i seg selv, men når det blir delt med andre vi ikke engang vet hvem er, så kan jo denne informasjonen komme veldig lett på avveie. Det du har skissert nå er jo stor utfordring, tenker jeg, i forhold til mange folks private bruk. Men hva kan vi gjøre da for å beskytte oss? Ja, som jeg sa innledningsvis, det er viktig å ikke bli paranoid på dette her. Altså, fortsatt så er det mange fordeler med å bruke alle disse tjenestene og dele informasjon. Det gir mye ekstra, kanskje ikke akkurat å dele hva vi spiste til middag i går, men altså det å være med på sosiale arrangementer, eventer, få vite om ting, være med i grupper, abonnere på nyheter fra bedrifter, det kan gi oss mye. Men det er viktig å tenke etter i hvert fall den informasjonen vi deler ut, og kanskje spesielt i det
i den settingen som jeg nevnte tidligere med, i forhold til svindler, at når informasjon og det kommer en e-post med noe vi har delt, så ikke tenk at det bare jeg som visste dette her og mine 700 følgere på Facebook, men at andre også kan bruke det i svindler mot oss. Så man må gjøre en vurdering av hvem er det som kan lese informasjonen potensielt, og hva kan de bruke den til. Og som jeg sa, det er nok at noen får tilgang til et passord til en av våre mottagere av informasjonen, kanskje en av våre mange hundre venner på Facebook, så har i prinsipp alle tilgang. Og derfor så er det veldig viktig å tenke ikke bare hvem er det som ser informasjonen vi deler, men hvem er det som kan se informasjonen vi deler. Og for å gjøre det veldig enkelt, vi bør tenke at alle kan se informasjonen vi deler potensielt. Ikke nødvendigvis bestandig, men i teoretisk sett så må vi ta hensyn til det når vi deler ut noe, at alle kan bli lesere av dette. Så hvis det er noe som ikke, altså er det litt pinlig om det legges ut og blir tilgjengelig for alle, helt greit, men er det noe som er kritisk, så bør vi ikke dele den informasjonen i sånne type tjenester. Veldig, veldig viktig å tenke på det, for når først det har blitt delt, så har jo skaden allerede skjedd. Så tenk over målgruppen til å være alle. Selvsagt bør man begrense det mest mulig først for å få det til å være en målgruppe vi ønsker, skal jeg si det, men i prinsipp bør alle være målgruppen for det vi leser, eller legger ut. Og hvis ikke vi tåler at alle kan bli lesere, ikke legg det ut på den måten. Det andre vi bør tenke på er at vi aldri skal stole på tjenestene fullt og helt. Så selv om vi kan sette innstillingen for hvor privat dette skal være, og at kun mottaker skal få se det, hvor mange sekunder en snap skal vises, så kan det være både feil og også ekstra funksjonalitet i tjenesten som gjør at dette her ikke blir lov, eller holdt disse sikkerhetstiltak som blir lovt der. Vi må heller ikke stole for mye på mottakerne. Du vet aldri hvem som kan vise bort en melding, eller lagre den ned, eller videreformidle den enten direkte, eller bare fortelle om hva de har sett eller lest. Og det kan fort spre seg videre informasjonen. Så selv liksom private meldinger som ikke blir hacka på noen måte, kan jo noen fortelle at vet du hva den personen fortalte meg i går via Messenger, det og det. Og det siste poenget som er veldig viktig er at vi må huske på nett er vi aldri anonyme. Det kan veldig godt virke som vi er det. Det er veldig lett å få den følelsen når vi sitter liksom bak en eller annen kanskje anonym tjeneste, eller vi sitter bak vår skjerm og tenker at nå er det ingen som vet at det er jeg som skriver dette innlegget på en eller annen debattforum, eller en kommentar på en nyhetssak, eller legger ut et bilde under et litt kryptisk brukernavn på et eller annet profil. Men stort sett så er det sånn at vi aldri kan tenke at vi er anonyme. Det finnes så mange måter å spore ting til oss, at handlinger vi gjør må vi anse å være offentlige etter hvert. Og som et siste råd, altså alt dette her må vi tenke over hele tiden, og det er mye av det vi ikke får gjort så mye med, annet enn hvis vi får svindler som spiller på noe privat informasjon, så må vi liksom huske på at ja, dette kan noen ha fått tak i. Men det er en ting som er lett å gjøre, det er å ha sikre, gode passord, tofaktorautentisering, og også tenke etter den som er mottakeren av meldingen vår, hvor god sikkerhet har antageligvis den personen rundt det å få meldingene fra oss. Men hva er tofaktoridentifisering? Eller tofaktorautentisering er jo det at vi får en ekstra sikkerhetsmekanisme. Så når vi skriver inn passordet vårt, så får vi kanskje en tekstmelding med en kode som skal inn. Vi kan bruke bank-ID-brikka vår, vi kan bruke kodebrikker, det kan være noen app som gir en ekstra kode, men et eller annet i tillegg til passordet, som veldig ofte er noe vi har, altså en eller annen brikke, et kodekort, et eller annet som noen må ha fysisk tilgang på. Og dette kan aktiveres i stort sett alle tjenester, altså Facebook, Google, Dropbox, alle disse store tjenestene kan ha tofaktorautentisering, men vi må skru det på selv. Og det er jo absolutt å anbefale å gjøre det. Litt mer jobb for å logge inn, men det øker sikkerheten så utrolig mye.